Hei og velkommen tilbake til The Purple Gamer her. Jeg er veldig glad for å se deg igjen, men nå har jeg tenkt å spille litt singleplayer. Og noe som jeg lagde. Bare kalte det for et eller annet. Ja, det lagger litt på denne serveren, for det er så mange ting å ta med her. Det er veldig stort. Her har vi da bade. Ja. De der tingene som flyr nedover. Ja, og så er de funker veldig bra. Veldig gøy. Ja, jeg skal åpne her, og så tar det et litt forsprang. Ja, dere burde prøve den nye serveren. Den er Larscraft. Dere burde prøve den, ja. Håper den er fin. Jeg er bare default på den. Ja, håper den er fin. Ja. Her er i hvert fall hotell, tror jeg. Ja. Jeg tror det var hotellet. Det lagger veldig her. Jeg tror vi skal gå inn på spille litt kanskje den Dugcraft. Da synes jeg skal spille på City. Se boka mi, eller? Skikkelig bra. Ja, hva skjer her da? Ja, what's happening, liksom? Til town. Luff! Står nesten hoff der. HMP. Hva er det med her da? Er det noen farlige greier? Ja. Oi. Nei, det var så det strek. For å komme til lobbyen så må jeg logge ut og inn. Det er det som er så kjedelig. Jeg kan egentlig ikke noen annen måte å komme ut. Ja. Og City skal prøve kreativ da. Hva er det her da? Greier. Så er PH. Vi ser hva jeg har i ende kjesten, kanskje. Så nå kaller jeg for bombe. Bombe. Det er så for noe leaping. Ja, det kan jeg prøve. Skal vi se. Jeg løper litt fortere da. Wow. Det her var fint, vet du.
En dandy, en latter, and okay. Ok. Gunsposen og bomb. Skal jeg prøve gunsposen da? Oi, da lykker jeg fort, ass. What's happening? What's happening? Ja. Jeg kan spille trompet! Wow. Dette blir sikkert den minste videoen, men ses en annen gang.